Skal ha en skikkelig hard økt på bane. Jobben må gjøres selv om det dårlig vær. Nå vi på fredsbanen og skal kjøre en hard økt. Økta ser du her. Og det en økt som veldig bra for å trigge melkesyra og melkesyretoleransen. Og det en ganske hard økt med ganske mye pause. Det noe du der hjemme bør prøve også, på en bane. 200 meter også veldig fint å løpe på skispannen, fordi det en halv runde. Og alle distansene her merket opp, så du vil finne hvor 200 meter starten og hvor den ender. Så det en god anbefaling å prøve på bane. På komma, for nå har jeg så mye syre. På den økta her så skal man bli ordentlig sliten og prøve å gå litt i kjelleren og kjenne at det stopper litt opp på slutten, at det får rett og slett mye melkesyre i beina. Så det er bare å ta seg helt ut. På de første dragene av økta så bør man kjenne at man flyter. For min del så er det å løpe i en 1500 meter fart, og det ca. 3 blank på kilometeren i fart. 3 pace, som man sier. Så øker man på hver serie. Til slutt så det bare bånn gass. Det lurt å tenke på teknikken i nøkta her, for hvis du løper med feil teknikk, så vil du ikke få ut det du har av potensialet. Så da burde du sjekke ut de teknikkvideoene mine i kurset mitt. For det kan du ta med deg på en sånn type økt. Uten å bruke mer energi. Se, jeg tar jo igjen meg selv. Nå er det godt å bli ferdig, så da det bare å logge økta på Strava, så sjekk det ut her.